Ja, hallo. Hjertelig velkommen til historielagets 70-årsfeiring. I dag skal vi gjøre litt sånn stas på oss selv. Ja, på dagen i dag så er det 70 år siden historielaget ble stiftet. 11. juni 1952. Og det skjedde på Asper Hotel på Kløfta. Og da møtte de opp 12 stykker. Så det er jo stor framgang i dag. Men historielaget har jo vokst med åra. Jeg tør påstå at vi er en livskraftig 70-åring som har feiring i dag. I den der formålsparagrafen som ble vedtatt, så sto jo det at den skulle ta vare på, eller den skulle jo jobbe for å bevare alt som var av kulturell interesse i Ullensaker. Og den er jo ganske vid, den der da. Så, og alt av historisk interesse og kulturell interesse. Og hva er det som ikke er det? Så det var, de gikk hardt ut, og det er jo mye å jobbe med etter den formålsparagrafen. Første året så var det Raknehaugen som var det store temaet. For den var jo så litt stusselig ut etter at man hadde hatt utgravninger der rett før krigen, var det vel. Og det var jo ikke stelt ordentlig i stand. Og det var jo sånn gjentagende sak da, så det ble helt aldri fornøyd. Jeg vet ikke om noen er helt fornøyd i dag heller, hvordan haugen ser ut. Han er vel ikke blitt i samme størrelsen igjen som han var. Ellers har jo Ullensaker har jo forandret seg enormt da, siden 1952. Og særlig etter flyplassen kom til Gardermoen, så har jo vært en utrolig ekspansjon, både i byggevirksomhet og befolkningsvekst. Vi var vel rundt 18.000 før flyplassen kom, og nå er vi over 40.000. Og det er jo blitt, det blir jo, vi vet jo hvordan det ser ut på Jessheim. Og historielaget har jo fått mer og mer en viktig rolle for å passe på det som er igjen av gammel historie og gammel kultur. Og det har blitt mer en sånn kampsak i de senere årene. Ellers så har vi jo også mye prosjekter. Hvis dere ser litt rundt på veggen her, så har vi hengt opp litt med det vi har drivet med de siste årene. Vi hadde et prosjekt med, eller har fortsatt også, et prosjekt som heter Viking i Kisi. Vi har Kauserud Mølle, som det er bildet av bort på her, som vi har en sånn leiekontrakt på og prøver også å få noe aktivitet og gjort noe ut av. Og så har vi ikke minst kjerkestua her da, som vi har blitt veldig glad i. Så vi prøver å få brukt mer og mer. Og det er helt det største prosjektet som man driver nå, det er jo i historielagets regi, i alle fall så er det jo et bokprosjekt om husmannsplasser. Og i den forbindelse så passer det jo fint å ha dette 70-årsjubileet på en sånn liten plass da. Dette er jo egentlig ikke en husmannsplass, men den kan jo være en god illustrasjon på hvordan en husmannsplass kunne se ut. Med en liten stue, et stabbur og så et uthus, hvor de kanskje hadde, hvis de hadde jord, og de hadde plass til litt grann dyr. Så igjen hjertelig velkommen, så får dere kose og hygge dere i sola.
Ja. Nå skal vi få høre litt mer om kjerkestua. Kjerkestua, den har en lang historie, og den tilhører opprinnelig da gars nummer 110, bruks nummer 8 på Furuset, en av disse fire øvrige Furuset-karla vi ser her borte. Nå en bygning av stabbur er trolig bygd ca. 1860-70, mens uthuset er mye yngre. Til plassen hørte en liten hage for dyrking av bær, frukt og grønnsaker. På husdyr var det plass til et par griser og høner. Det har seg nå slik at styret i historielaget, vi ser jo da et 70-årsjubileum som en glimrende anledning til å hedre noen medlemmer med et æresmedlemskap. Den første vi vil hedre har tidligere vært leder i laget. Han har vist og viser fortsatt en brennende interesse for lokal historie. Et godt eksempel er denne stua og denne plassen hvor vi er i dag. Vedkommende var absolutt en av pådriverne til å få satt stua i stand, selv om det så heller håpløst ut i utgangspunktet. Vi vil også nevne noen andre saker som belyser bredden og engasjementet. Først Doomsday Gardermoen, hvor han bidro aktivt for at det ble en verdig 70-årsmarkering for den ulykken i 2015. Ellers er det nok Kisa og Nordkisa som står hans hjerte nærmest, som initiativtaker til å få Fossumfabrikkens historie utgitt i bokform, har vi fått en håndfast beskrivelse av et helt utrolig industrieventyr som var i ferd med å bli glemt og helt ukjent for innflyttere i bygda. Og hvem hadde visst om Rundhaugen og sagnet om kjerringa i Trauet, om han ikke hadde bidratt til å få denne historien bokstavelig talt fram i lyset igjen. Nå sist har han debutert som filmstjerne med et spennende foredrag om motstandsbevegelsen og historien om Terrorli, nettopp på en tur til Terrorli 7. mai i år. Så da vil jeg be Einar Stokstad om å komme fram for å motta det synlige bevis på at du nå er æresmedlem i historielaget. Så tar du den. Får jeg holde opp den da? Så får du da gratulerer, jo. Det er vel fortjent. Ja, dette var jeg veldig overveldende og helt uventet. Det var jo moro også. Det var det. Så tusen takk skal de ha. Takk. Ja, men vi gir oss ikke med én. Vi har også en annen som vi vil hedre i dag. Og den andre vi vil hedre er en som i historielagssammenheng kanskje kjenner best som selveste redaktøren. I 10 år styrte han Historiske Glimt med stort engasjement. Ikke bare var han redaktør, men bidro også med egne artikler. Det har blitt samlet utrolig mye lokalhistorie gjennom disse 10 årene, og kanskje mest interessant er at kanskje det meste av stoffet er selvopplevd historie fortalt av ullsokninger.
For vår tid er det en stor ressurs, og ikke minst for ettertida vil dette ha en veldig stor verdi. Selv om han nå har overlatt roret til yngre krefter, bidrar han fortsatt med artikler til bladet, med en utrolig iver og et spennende innhold som kan ta pusten fra de fleste. Alt fra svartedauden til potetkjellere på Fonnbekk og storfeabel i Ullensaker. Et annet engasjement som må nevnes er skysskaren. Det arbeidet du og resten av grunnlovskomiteen gjorde i forbindelse med grunnlovsjubileet 2014 for å få denne historien fram i lyset, kan ikke vurderes høyt nok. Nå kan alle som passerer støtta på Li stoppe opp og lese din historie om skysskaren. Og vi vil bringe historien videre. Skysskaren skal ikke bli glemt igjen. Så nok en velfortjent kandidat til å motta æresmedlemskap i Ullensaker historielag, Sverre Støverud. For deg, Sverre. Ja, gratulerer. Tusen takk. Et stort konfekt. For det første, tusen takk for den flotte gaven som jeg har fått. Jeg har jo stelt det historiske rundt i nesten 10 år. Og jeg liker jo å skrive, og jeg synes jo egentlig at det har vært en fin hobby å drive med på gamle dager. Og at jeg da attpåtil får belønning for det, så er det bare gode minner og et håndfast bevis på at jeg har gjort en innsats. Tusen takk. Jo. Da synes jeg vi skal gi begge æresmedlemmene en ordentlig god applaus. Og ikke bare nok med det. Nå blir det jubileumskake. Da må jeg be æresmedlemmene først gå bort og så forsyne seg med kake.